kan dette være 5 kilometer eller 2 kilometer, jeg litt usikker. Se her du, nå begynner det å bli bra her. Hei alle sammen, velkommen til en ny video. I dag så skal jeg ut og møte Fabian, fordi vi skal ut og spille Pokémon. Klokken er litt over 6, og vi skal først da farme litt, eller se hva som finnes på Tøyen. Nå kjører jeg en helt annen vei enn jeg egentlig skulle, tror jeg. Uansett, vi skal til Tøyen for å farme litt, og så skal vi til, Frognerparken. Men dette her blir en fantastisk fin dag, så det er litt kaldt, skjønner du. Så dere får bare henge på, og så får vi håpe på at vi får noen kule Pokémoner da. Hallo, mann. Jo, filmer du? Ja, hvordan går det? Det går fint. Oppe, hvor tidlig, jo? Nå er klokka 6:15. Yeah. Så det er ganske tidlig. 6:15, 7. Ja, da har vi to timer på for å håpe på at... Ja, da har vi to timer på å cirke til det kanskje det monsteret. Det er et av de rare der. Ja, i hagen der. Jeg har sett den en gang, og alle sett den mer etter det. Så derfor skal man inn og skaffe min daglig dose. Hei alle sammen, nå har vi kommet til godeste Tøyen. Klokken er snart 7. Og Fabian, han er ute og leter etter Pokestop, eller Pokémon Stop, fordi han trenger Pokémon Baller. Jeg har på hette, for jeg synes det er litt kaldt ute, men sånn er det, det kommer bli skikkelig varmt. Da har Fabian kommet tilbake, han sitter jo der i solen. Jeg fikk opp en Zubat, så la oss bare ta den, og så tar vi og, som jeg pleier å gjøre, synke dette klippet sammen. Som du ser, så fikk vi en Zubat. Zubat er en av de mest vanlige Pokémonene man får. Den her er i 189. Nå bommer jeg på banen fordi jeg kastet for lavt, dessverre. Så vi kastet litt høyere. Da fikk vi den catchen i ballen. Spørs om man hopper ut. Ettersom at jeg er i level 23 nå, så hopper de fleste Pokémonene ut. Men det ser ut som vi fikk den, og det gjorde vi. Og da får vi den deilige XP-en, som er på 100 XP. Og så kan vi ta og egentlig transfer den her, fordi jeg trenger ikke Zubat. Jeg har Zubat, men jeg skal ta og evolve dem etter hvert for å få litt XP. Så vi sitter jo ved da Munch-museumet her på Tøyen, og jeg og Fabian tenkte å dra litt i området når denne her løren er borte. Hittil så har ikke den gitt meg noe håp. Vi fikk en Pikachu hver i stad på rundt 280 cirka. Og det er jo innenfor, det er det. Ja, nå har jeg åpnet av to egg allerede. Jeg fikk en Magikarp i 146, og så fikk jeg en Charmander i 510. Og dette er to skimmens egg da, så jeg får ikke så veldig store ting da. Dette her kommer til å bli sikkert en dårlig en. Ja, dette var en Zubat. Da fikk vi en sånn liten larve, og den er stygg, den larven. 236. Og det var det. Og så ser du Fabian der med sin Pokémon-sykkel. Det skulle egentlig stått... Pokebike. Ja, Pokebike skulle det hete. Og her har du da allerede to Pikachu-er. Det var fire. Vi leter egentlig til den svære, sjelden greia da. Så vi skal gå rundt parken. Og rundt 8 så skal vi dra til Frognerparken. Se her, der spåner jo faktisk opp en Venonat. Den var i 555. Vi kjører Ultraball. Vi kjører Berry for å mate den litt, for den ser litt sulten ut. Vi holder mobilen litt sidelengs. Skal jeg prøve å få fokusert på skjermen mens jeg holder på. Sånn. Jeg klarer ikke å kaste ballen med en hånd. Jeg må holde mobilen med den høyre og kaste med den venstre. Bugga den seg så klart opp. Den var i 555. Så da håper jeg på at jeg fikk den. Og Fabian har sånn der trist ansikt fordi jeg ikke... Ja, at det bygget seg opp. Det bygget seg opp for meg også. Du gjorde det? Ja. Så det er ikke bare meg det bygget opp. Skal ta og... Ups, zoome litt ut her. Og så går vi inn på... vi fikk den ikke, for den største var 460. Så det var RIP da.
Så eftersom att jag känner mig att jag har väldigt flax idag så ja, bygger han sig upp. Ja, supert. Du har sett vi är på väg till Frångeparken och vi ska fara med lite skilpaddor och förhoppningsvis så blir det något evolving då på det då för jag kan evolvern men jag vill gärna prova finna ut finna en som är högre än 400. Alltså jag har 400. Jag blir väldigt glad hvis jag finner en på 500 så ja, kör min lucky har jag tommel upp. Ja. Hashtag tommel upp. Kommer fram till Frångeparken och det första man ser är ju skilpadda. Den är ju dessvärre I mycket lavere level än jag ville ha den. Men jag kan ju inte klaga över det. Det kan jag ju inte. Allt är bra för man trenger många av dem eftersom att nej, den stackar gitt. Nej, det gjorde den på mig då. Ja. Och eftersom jag ska bygga Billy då på samma slängen så bygger den sig upp. Det blir lite Det blir litt blanding av Pokémon-video og da litt vlogs da, hvis dere synes det greit da. En Pidgey? Nei, hva sier jeg? En Sparrow? Spåna 272. Så ikke verdens beste fugl. Vi fikk den på første forsøk, og det veldig bra. Tror jeg har høyere enn det. Jeg ganske sikker på det har høyere enn det. Som du ser her så har vi tre sånne skilpadder. Yes, da har vi kommet til der hvor gymmet er. Jeg skal ta med hetta nå, for det begynner med litt varmt. Fabian sitter bak meg, du kan ikke se han. Jo, du ser han der. Så du klar? Det var to der, så det var sånn som var to stykker her nå. Ja, det han som var der. Jeg sitter borte her et eller annet sted. Han var der. Vi kjører, vi har tenkt at vi skal ta og kjøre en først skal jeg velge Pokémon her jeg vil bruke, så jeg tror jeg skal bruke da Golducken, elektrisk, flamme og en Hypno og en Slowbro. Jeg klar, du klar, og du har gått inn. Jeg begynner, jeg kjører på, ja. Du kjører på, ja. Da hopper jeg inn, for Fabian hopper rett inn da. Yes, vi begynner med en 1000 og 5 eller 1000. Och det gick fort ner för att vi har två här. Då vant vi. Då kan vi sätta upp sen nu. Den är klar den. Ja, den är klar. Då driver jag tänker på vad ska vi ta? Ska vi ta ut den där vi? Den är ganska fin. Då har vi spilt lite på gymmen. Vi fant ut att vi orkar inte att få leva upp. Men vi tänkte att bevega oss för att farma lite så det får vara med på den turen. Fabian fick 435. Det är bra. Jag fick en 165 så han var för mig att trycka på den. Det är lite sån vi prövar att kasta en högre boll där. Vi traff den där. Andra försök, klarar den gå in. Vi teller 1 2. Det är sista gången för att skapa ut och det ser sub och du fick den. Och det är väldigt väldigt bra. Vi fant den till då. Den är väldigt låg då, 36 då så är inte så väldigt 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 stor. Men vi prøver å få den på tredje kast da. Det kan være det Fabian finner en I høy level, men som sagt, en gang så kanskje jeg får den til 400-500. Jeg håper på nærmere 600, men jeg fornøyd hvis jeg nærmere 500. Jeg fant en Horsey, 490. Klarte å dodge den da. Det litt kjedelig da. Igjen, Anne Dodgen. Hva skjer med den der? Vi klarte etter andre dodge, at den klarte dodge den. Vi ser om den ikke hopper ut. Det gjorde den så klart, og der stakk den av. Så der fant vi en skilpadde til. Denne her håper jeg litt høyere level enn jeg fikk. Den I 378. Så det innenfor, det innenfor. Siste gangen nå før den skal hoppe ut, og da var det check. Så da fikk jeg den, og det digg. Jeg fikk jo eggen nå. Jeg lurer på om det 5 kilometer. Det litt vanskelig å se, men vi tar sjansen på at du ser det. Det ute fokus også, jeg glemte å skru av. Men vi ser. Vi fikk fikk X. Execute egg, eller hva den heter. Vi fikk et egg til. Vi ser hva det for noe. Dette sannsynligvis 5 kilometer eggene mine. Se der, da fikk vi han der macho. Nei. Mashup Kenny, 605, det veldig bra.
popper jeg opp et egg til. Kan dette være 5 kilometer eller 2 kilometer? Jeg litt usikker. Se her du, nå begynner det å bli bra her. 732. Hva jeg på den eggen her da? Dette spennende. En til. Hva kommer den opp i da? 735. Ja, min gode venn Benjamin, han jo overlykkelig fordi jeg tappte min 565. Han fikk jo en i 577 og klarte på første forsøk. Men han fortjener det. Han fortjener det virkelig. Jeg har brukt over en dag i tid mer enn jeg vet, tror jeg. Da har jeg gått litt rundt. Det har ikke vært så veldig mye veldig spennende ting å filme. Så jeg tenkte å avslutte denne her Pokémon-videoen her. Oi, nå var det litt overeksponert her. Så. Så jeg håper dere likte denne videoen her. Hvis du gjorde det, ta og like denne videoen her. Kommenter nede i kommentarfeltet hvis det noe du lurer på. Og har du fått noen kule Pokémon, kommenter det også. Og hvis du ikke har abonnert, så gjør du det. Fordi da kan du bli en del av Skyvisioner. Så snakkes vi til en ny video. Ha det bra!